Kjære brudepar, kjære Gloria og Hans Ola. Jeg skulle gjerne ha feiret den store dagen med dere. Det lot seg dessverre ikke gjøre. Dere er imidlertid hele tiden i mine tanker. Jeg ønsker dere alt godt, i dag og i alle dager, og er sikker på at dere får en fin og minnerik bryllupsfeiring i vakre og magiske Afrika. Glem ikke når hverdagen kommer, og tilgi er stort, og be om tilgivelse er større. Ta godt vare på hverandre, og lykke til.